Dette en kort repetisjonsvideo om pluss og minus. Vi skal gå over hvordan vi kan regne ut disse to gangene. Vi begynner med et plussstykke. 456 pluss 273. Vi tar første metoden og bare regner rett ut. Der vi tar først legger sammen hundrene. Vi har 400, 200, som blir 600. Så tar vi tierne, 50 pluss 70, som er 120, og tar til slutt enerne, som er 6 pluss 3, og 9. Sammen blir dette 600 pluss 120, som blir 720, pluss 9, som blir 729. Vi kan også gjøre det på en annen måte, at vi tar og setter opp under hverandre. 456 pluss 273. Den strek, likestegn. 6 pluss 3 er 9. 5 pluss 7 er 12. Vi setter 1 i mente. 1 pluss 4 pluss 2 er 7. Svaret blir fortsatt 729. Dobbeltstreker. Med minusstykket gjør vi det samme. Vi regner først rett ut. 300 minus 200 er 100. 20 minus 70 er minus 50. Og 1 minus 8 er minus 7. Vi tar 100 minus 50 er 50. 50 minus 7 er 43. Dette kan vi også sette under hverandre. 321 minus 278. Så det strek, likestegn. 8 minus 1 går ikke, vi må låne. 10 minus 8 er 2, pluss 1 er 3. 7 minus 1, siden vi allerede har tatt den derfra, går heller ikke. Det er 1 minus 7 blir det. Vi låner. 10 minus 7 er 3, pluss 1 er 4. 2 minus 2 er 0. Så er det fortsatt 43.